ikke veier ensen å få den med seg. Hoff får seg en voldsom spill av Ødegaard, og så inn foran! Og så det 1-0! De slår til umiddelbart Stavanger Oilers! Jeg skal akkurat til å si det, nok en gang så roter Fristet til i midtsonen, og denne gangen så utnytter Oilers overgangen. Fryktelig svagt. Dessverre på Frisk Asker så det nettopp det der som skjer ganske ofte. Oi, for en scoring av Viktor Bjørkov. Setter den i krysset bak Holm, og vi like langt i Askerhall. Første gangen han treffer mål i dag, på skudd fra Borgen, så går den rett inn. Målig. Og kommer til skudd her selv, og så den rett tilbake i ledelsen. David Morley, han leker hockey om dagen og setter sitt 18. mål for sesongen. Han har vært fantastisk god hele veien, David Morley. Og så holder han den akkurat inne, men her det bare for Dan Kissel å spassere den inn i mål og punktere kampen 3-1 til Stavanger Oilers. Dan Kissel med sin enkleste scoring denne sesongen. For ingenting, men det gjør det så lite, for det blir seier for Dan Kissel.